fra Ungdomsstjerne og årets spiller i Byåsen til Hødegård. Hvordan det var å slå seg ned i Ulsteinvik? Nei, det har gått veldig fint. Kjente en del gutta fra før, og de fleste er jo rundt alderen min, så det har gått greit å skli inn i gruppa. Som du er inne på, at laget på din alder, og du kjenner kanskje spesielt Mikael Karlsson godt. Hvor viktig er det året for at du skal trives deg, og hvor du trives deg? Ja, det hjelper selvfølgelig på sånn, da i starten i hvert fall, å flytte inn og bo med Mikke, for vi er veldig gode kompiser fra Trondheim og har vært mye lag de siste 5-6 årene, så det gir seg virkelig en trygghet og en fin start. Ja. Hvordan var første møte med Lars-Arne Nils? Nei, det var kjærlig på noe spesielt rytte, men det var helt vanlig. Jeg virket som en fin og utadvendt type som fremstilte produktet sitt bra. Det var et bra møte. Ja, hva mål og ambisjoner har du hørt? Jeg tenker på personlig, eller som man da først har personlige ambisjoner, så skal jeg bli en utvikler meg hele tiden. Bli en bedre og bedre fotballspiller, og prøve å bli så god som overhovedet mulig kan bli. Og på lagets vegne, så vil jo det si at jeg vil gjerne spille alle kampene, og at jeg har vært dominerende i hver kamp, og vi som lag skal være med og kjempe på øvre del av tabellen. Ja. Du spilte sist mot AaFK forrige fredag. Høyrekant, hvordan er det som kan til å komme i posisjon og gi ammunisjon til Mikael Karlsen? Eller er det å gå inn i bane og lade skudd og... Ja, det er litt av blanding. Jeg liker godt å gå inn i bane og skyte, men foreløpig år så har jeg vært litt småskala i kneet på godfoten, så jeg har ikke fått til å skutte noe særlig med venstre. Så derfor har det blitt mye rundt på høyrefoten, så jeg mangler inn at det er den dimensjonen av spillet mitt, å få skyt. Men det skal bli en god blanding. Tidligere veka, du sprang veldig godt på den fysiske testen. Du føler at du er ved å komme i toppform? Ja, jeg var skadet frem til mai i fjor. Fra januar til mai, og har ikke hatt noe spesielt skade etter det, og da har jeg fått en god del grunntrening og trent mye alene. Spilt i noe ferie og fri, så jeg har spilt med futsal, og det er fantastisk god trening til kondisjon. Noen rykker opp på små bevegelser, og det er intenst hele tiden. Det er i tillegg til at jeg har løpt en del på mølla i ferien og sånn, så jeg skal være godt rustet. Tyrkia er rett rundt i hjørnet. Har du pakket barebuksa? Ja, bare naken. Nei, jeg skal gå fort og pakke en treningsveibag. Det har vi gjort 50 ganger før, så det er bare å ta et lite 5 minutter, så det er jo inn. Hvor godt skal det bli å komme til Tyrkia og om det er spillet på skikkelige forhold og grønne gras? Bane. Ja, det er det som skal bli delig, så får spille på gress igjen. Første fotball skal spilles på, ja, det skjer jeg vel grep om det. Da er det bare å skal jeg til lykke med sesongen, og så snakkes vi denne gangen. Ja, vi får løske. Ja.